Og hjertelig velkommen til en helt ny video. Why do I keep saying that shit? Hallo, velkommen tilbake til min kanal. Så, i dag så hadde jeg tenkt til å ha enda en reagerte hatkommentarer, eller leser opp hatkommentarer, eller hvordan dere vil si det. Nå som jeg faktisk sykt, sykelig nok, eller crazy enough, har fått 60.000 følgere her på YouTube. Det betyr også at da kommer det flere haters, og det kommer flere som er misunnelige på mitt arbeid. Neida. Eller folk som bare vil meg dårlig fordi jeg oppnår ting, eller folk som har en trang til å pirke på alt jeg gjør. Sånn er verden. Sjuk og jævlig. Så i dag så skal jeg helt enkelt lese opp hatkommentarer, akkurat som jeg gjorde for, jeg vet ikke, jeg gjorde i september. Og nå så har det kommet litt flere, så jeg har egentlig bare tatt screenshots av noen jeg har finnet litt her og der i lengre tider, og skal lese dem her for deg. Så hent litt popcorn og pass dere, for jeg kan skremme dere litt. Så det her er ikke bare hatkommentarer, det her er også veldig rare kommentarer jeg kommer over og tenker bare, what the duck? Så jeg håper at dere liker denne videoen. Ja, vi kjører i gang. Den brunkremen du tok var ikke for mørk. Den passer deg. Du bør kvitte deg med noen av de andre og begynne å bruke den. Den var sånn cirka 3 shades for mørk for meg. Altså, liksom, jeg kan se om jeg finner et bilde, men liksom, den var alt for mørk. Jeg hadde en massiv skille her. Men det var selvfølgelig alt for deg. Jeg kan begynne å gå sånn. Jeg kan dra tilbake 2010-14 alderen. Ikke snakk svensk. Du er norsk, det høres litt rart ut. Du er veldig flink. Jeg kan tale hva faen jeg vil. Jeg kan tale svenska. Jeg kan prate dansk. Nei, det er for dårlig. Jeg kan snakke hvert språk og hvert dialekt jeg vil. Fordi jeg er et menneske, og jeg bestemmer om meg selv. Og hva jeg kan si på en måte. Ja, den dagen jeg kommer etter sluta å tale svenska, den dagen kommer jeg ikke til å hende. For at jeg giller svenska jättemycket. Og nå har jeg fått jättemange svenska følgere, så takk så jättemycket. Jeg giller dere jättemycket. Og ja. Ta den du. Bæsjer jenter? Nei du, vi bæsjer ikke. Vi bare lar all maten ligge inni oss, og all drikka og alt sånt der ligge inni oss, og så blir det en sånn svær kul. Men det vi gjør da, det er at vi jenter vil bruke korsett, sånn at den kulen blir trekt inn, sånn at alle innvollene bare... Det er sånn vi gjør det da. Du sa du ville bo i Spania, men det er ikke noe land. Åja, det er ikke noe land, nei. Google Spania. Spania, offisielt kongeriket Spania, er et land på den iberiske halvøy i Sør-Europa. Landet grenser i nord mot Andorra og Frankrike. Spanias hovedstad er Madrid. Nei, da er vel ikke Spania noe land da, når det står det på nettet. Men jeg tenker at du har jo helt sikkert rett. Du er vel mye mer erfaren og bedre vitende enn Google og Wikipedia og Endela og alt det der. Så jeg må jo tro på deg, så ja, Spania er ikke noe land. Her er på en video hvor han sier hva jeg smakte på engelsk godteri. Noen ting av det dere spiser er amerikansk bare fordi de selger det i England. Betyr ikke det at det er engelsk? Jo. Jo. Jo! Det er ikke engelsk godis. Jo, det er det. Sorry ass, min broren din er sykt kjedelig. Ok. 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 Det er greit. Seriøst. Jeg tror ikke så mange av følgerne mine ville fått videoer han sier var hvis han var kjedelig å se på. Og jeg tror ikke av de videoene hvor han sier var her med, har nesten alle blitt sett 100.000 ganger. But you know your opinion. Så skriver han sier var, du er kjedelig. Ikke for å hate, men han sier var oppfører seg som en 6-åring. For eksempel, er du forelsket? Nei. Hallo, alle er jo forelsket av noen. Og så har du noen favorittkjendis? Nei. Hvem har ikke det? Ok, gutten min, nå skal du høre her. Nei. Ikke alle er forelsket. Det kunne jeg skrive under på. Nei. Ikke alle har sin favorittkjendis, inkludert meg selv. Er jeg en 6-åring da? Fordi jeg ikke har noen kjendis som favoritt. Men da vet jeg det. Tusen takk. Da vet jeg hvordan man blir en 6-åring. Da skal man ikke være forelsket, og man skal heller ikke ha noen favorittkjendis. Got it. Jeg skal skrive den ned med en gang. Lars Ivar må bli morsommere. Lars Ivar. Who the hell? Is Lars Ivar? Lars Ivar. Lars Ivar må bli morsommere. Men da vurderer jeg at du snakker med Lars Ivar, for jeg kjenner dessverre ingen Lars Ivarer i mitt liv. Så da er det opp til deg å finne en Lars Ivar opp igjennom å bli morsommere. Skal vedde på at han Ivar har vært forelsket, og han tror han er så kul med den kapsen. Og så kommer det en kommentar. Han er kul med kapsen. Get
wrecked, som man sier på pleier å si. Det høres ut som at du ikke liker folk, og du er ikke morsom. Hvordan får du venner da? Hva om jeg ikke har noen venner? Hva om jeg ikke liker folk? Og hva om jeg ikke er morsom? Hva om det, hæ? Skal du liksom sitte og trakassere meg fordi jeg kanskje ikke har venner? Jeg har venner. Jeg har mange venner. Jeg har faktisk flere venner enn du greier å telle på fingrene dine. Pus, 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 pus. Og så går det ikke lenger, for jeg har så mange venner. Tenk over det neste gang du skriver en kommentar, for det kan hende at man ikke har så mange venner når man skriver sånn. Litt irriterende hvordan man snakker kjøledialekter i hver video. Vet du hva? Det skjønner jeg ikke, altså. Herregud, hvordan kan jeg si noe sånt med det, liksom? Jeg prater da faen ikke 20 dialekter i en video. Jeg kan snakke hva jeg vil, og jeg kan tale svensk om jeg vil. For jeg har en kjeft, og jeg kan tale med den kjeften. Men greien er at jeg greier faktisk ikke å snakke så mange dialekter. Greien er da at du skriver til meg at jeg snakker 20 dialekter i hver video. Men som jeg kan telle på fingrene mine, så kan jeg kanskje 4 dialekter. Og det er ikke noe kjøp med. Se, det er ikke noe kjøp med. For jeg er ikke så flink til å snakke dialekter som du kanskje tror. Men tusen takk for at du viser hele kommentarfeltet at jeg kan 20 dialekter. Det er jo dritkult. Ah, I love you. Og så kommer jo selvfølgelig hans Ivar. Deal with it. Ikke frekt ment, men dårlig redigert, pluss overdriver for mye. Overdriver for mye, hva? Lær du si, jeg overdriver vel ikke for mye? Hva er det du snakker om? Hvorfor skal jeg overdrive? Jeg har ikke overdrivet. Jeg sier det som nesten ikke på stedet i morgen. Så jeg har lyst til å prøve. Hva forskjell er det? Vet du hva, da døde jeg nesten. Bare fordi du sier jeg overdriver mye. Snoop Dogg is a dead meme. Cringe. Skal si deg hva som er cringe, ja. Dei. Du var ganske søt, du da. Men jeg er for ung. Men du hadde ikke hatt noe sjans heller, for jeg har kjæreste. Hvorfor klipper du så mye av videoen? For det jeg vil. Ja, men greia er at hvis jeg ikke klipper av videoen, for det første så synes ikke jeg det blir morsomt hvis det bare er kjedelig at man sitter og kikker i lufta og at man tar med det. Ha min måte å redigere på, dette er min måte, hvis ikke du liker det, bye bitch, dette er hvordan jeg gjør det. Hvis ikke dere liker det, hvorfor bruke tid på å hate på det eller kritisere det når dere bare kan trykke på X? Har du tenkt på det? Det finnes en X-knapp. Her, eller her, eller her. Tenk på det neste gang, du. Dette er ikke hat. Elsker deg. Men vil gi deg hat siden du får så lite av det. Ha en aksjon. Gi deg det du har lite av. Du har melon under senga som har naska din booty. Just kidding. Love you, girl. What? Var det her norsk? Jeg fatter ikke det her. Jeg fatter ikke. Hvilket språk er det her for noen ting? Jeg fatter ikke. Noen hjelper meg. Pus, kan jeg uttale det her? Er det kattespråk eller? Hva dårlig med å bli kalt hore? Hvis noen kommer til meg og sier «Halla, hore», så sier jeg «Halla». Og så sier de «Du er stig og dum». Og da sier jeg «Takk for at du er så snill». Jeg var dårlig med å bli kalt en hore. Det er jo liksom ikke et menneske som kler seg litt sånn nesten helt naken og selger seg på gata for sex, eller selger seg generelt for sex. Det er jo en kjempebeundring å få den kommentaren. Jeg hører da, når folk sier «Hallo!» Da står jo jeg der og bare «Hallo! Hvordan går det da, Petty? Jeg hadde en kjempefin dag i kveld. Jeg hadde 3 morgenbrott på 2 timer. Jeg hadde 10.000 kroner. Hvordan går det da i det?» Nei, du vet du hva? Det er ingen her som vil bli kalt horegutt, men det er ingen her som har lyst til å bli kalt det, med mindre man er det og er stolt av det. Jeg er ikke det, kommer aldri til å bli det, og det er en skam for vårt norske befolkning å si noe sånt her. Hvis man må på do i skogen, må man sitte på huk og ta buksa, men hvis en gutt kan bare lukke opp smekken og tisse stående. Hei alle sammen, og velkommen tilbake til TV2 Nyhetene. I dag så har vi den perfekte reklamen for deg. Er du jente? Er du lei av å sitte når du skal tisse ute i skaven? Skulle du ønske at du hadde en du bare kunne smette ut av din bukse? Ønsker du å tisse stående? Ønsker du å tisse på nesten alle mulige plasser uten at noen legger merke til det? Kjøp tissekopp eller tissestav. Dette hjelper jenter med å tisse stående. Dette hjelper jenter med å bli en gutt når det gjelder tissing. Kjøp nå og få 5% avslag hvis du kjøper via Amalie Olsen, link under. Du er veldig dumt å være 17. Jeg sier ikke dette for å være slem, men jeg synes det er dumt å være 17.
jeg er ikke dum. For jeg vet faktisk at Mexico ligger i USA, og jeg vet faktisk at månen er på Mars, og jeg vet også faktisk at USA er verdens minste land, og jeg vet faktisk også at Norge er verdens største land. Så ikke si at jeg er dum, for jeg vet så sykt mye her i verden. Jeg kunne ikke brydd meg mindre. Det er som regel gutter som dere ser som slenger dritt til jenter, fordi de vloggsen er kjedelige for litt ut i den place. Jenta mi, hvis ikke du liker vloggene, så ikke se på dem. Så enkelt er det. Så jeg lurer på, hvis du synes de er kjedelige, hvorfor bruker du tida på å kommentere og se på dem? Dette var egentlig de hatkommentarene jeg valgte ut i dag. Ikke at det er så veldig mye å velge mellom. For som sagt tidligere så er jeg en av de veldig heldige som egentlig ikke får så veldig mye hat. Og de hatkommentarene som kommer er egentlig sånn som det her. Kjedelige, barnslige og rett og slett tåpelige kommentarer som ikke gir mening. Egentlig meningen med denne videoen er å vise at uansett hvor du får dritt, om du får dritt in your face. Håper ikke dritt in your face. Eller om du får dritt på nett. Ikke bry dere så mye om det. Ta det som er, og ta det som en spøk og en latter. Heller bare se på alle de positive tingene du får. Jeg vet at det er vanskelig å fokusere på en negativ kommentar, på en eller annen video, eller på et bilde, eller hva enn det må være. Men jeg lover deg, livet blir mye lettere om du bare skriver OK, eller ikke svarer, eller blokker personen, eller ja, bare få den kommentaren vekk fra livet ditt. Jeg har vært i den knipa selv, jeg har sittet og argumentert med folk som har slengt dritt til meg, og du får ikke en dritt ut av det, utenom et utrolig barnslig menneske. Ved å sitte og diskutere med en som allerede har sagt du er stygg, eller at du er barnslig. Det den personen prøver å si er at du er barnslig, men det den viser er at den personen kunne gått tilbake til barnehagen hvis den hadde lyst. Men jeg håper ikke at hvis jeg tok med noen av kommentarene her, at de ble sure, men det er konsekvensen også av drittslenging på nett. Da får du ta konsekvensen av det, og heller bli sett i det store lys. Og jeg håper dere likte videoen, og så gi en tumse hvis du likte den. Jeg kommer gjerne til å lage flere. Nå, tusen hjertelig takk for at du så på denne videoen, og så snakkes vi i min neste video. Ha det bra!